Våkna, Petter, du har sovet lenge. Ut av seng og ta av deg din kurs. Møt en ny dag, mye rart vil hende. Alle dine venner står foran. Petter, Pysj og vennene hans i selskap på stranden. En dag blåste Petter opp badeballen sin. Litt til, litt til. Bra! Akkurat da banket det på døren. Jeg vet hvem det er. Det var hunden Harry. Hei, Petter! Klar til å dra? Her er piknikkurven, her er spannet, og her er badeballen. Bra! Kom igjen! Så dro de av gårde til stranden. Harry holdt seg bak de andre og var veldig opptatt av piknikkurven. Lukter god mat! Vi er fremme! Vennene kom frem med alle tingene sine. Nå er det tid for mat! Godt, jeg er sulten. Tom kurv? Hvem har spist opp kaken og all maten? Harry? Unnskyld, jeg var så sulten. Hva gjør vi nå da? Glem det, vi bygger hele sandslott. Da kom Andy og Millie, og de hadde med seg sin egen matkurv. Det er bra her. Her blir vi. Hei, Andy. Hei, Millie. Hallo. Skal vente på at de har mye god mat. Som jeg elsker havet. Vidunderlig. Og så mye godt å spise. Tam, tada, tam. Ferdig. Så flott da. Men hva skjedde? Se der! Å nei! Ingenting blir sånn som vi hadde trodd. Blir du med på en liten fisketur, min venn? Ja, gjerne! Det er godt! Nå eter vi maten deres. Nei, Harry. Den er ikke vår. Det er stygt å stjele. Et øyeblikk da ingen så på, kom en bølge og skylte matkurven til Andy og Millie rett til sjøs. Hvor er kurven? Petter, tok du kurven? Jeg tok den ikke. Jeg tok den ikke. Jeg tok den ikke. Vel, noen må ha tatt den. Så kom med den da. Akkurat da fikk Petter øye på noe. Se! Havet tok den. Av veien! Har du den, Andy? Nesten. Filleren. Og jeg har den. Hurra, Andy! Sjøgress. Og sand. Det gjør vel ingenting. Kom, så spiser vi. Og sånn fikk de et fantastisk godt måltid med havets frukter og planter og sandkaker. God mat. Med salt syltetøy. For vår kjære venn Andy. For han er en ordentlig god fisker. Som deler fangsten. Hurra! Kom nå, Petter. Nå er dagen omme. Men først må du rydde etter deg. Litt å spise. Ta på deg pyjamas. Vask deg først, så sier vi godnatt. Vask deg først, så sier vi godnatt.